Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny matvideo på denne kanalen. I dag så tenkte jeg at jeg skulle lage noe som heter Oreo Cupcakes, eller Cupcakes med Oreo krem, står det. Før denne matvideoen starter, så gjerne kommenter ned i kommentarfeltet hvis du ønsker denne forskjellige matvideoer. Og ikke glem å like hvis du liker matvideoen. Gjerne abonner hvis du er ny og føler for det. Vi trenger selvfølgelig muffinsformer. Vi skal ha kremfløte, egg, melis til glasur, bakepulver. Og så er det sånn rar ost som jeg aldri har smakt før, som heter mascarpone. Vi skal ha Oreo-kjeks. Ja, jeg har åpnet den og spist litt selvfølgelig. Vi skal ha smør, vi skal ha sukker, og så skal vi ha vaniljestenger og hvetemel. Jeg tror jeg har sagt alt nå i hvert fall. Det aller første jeg starter med er å dele vaniljestangen på to. Sånn. Så åpner vi den litt, og så tar vi en liten skje. Bare skraper vi ut alt innholdet vi har skrapt ut med skjea. Det er det vi skal ha. Har du ikke vaniljestang, så kan du bruke vaniljesukker og vaniljepaste. Men jeg anbefaler absolutt å bruke vaniljestang, for det gir deg mye bedre smak. Ta frem smøret som jeg har latt stått ute hele natt, så det er veldig bløtt da. Og der skal vi ha hele 200 gram, og det ser vi jo, vi har satt 100 gram der, så 200 gram der. Så vi skal liksom dele den på en måte her da, og bruke 200 gram av det smøret her. Titter jeg den ned her. Da tar jeg bare en skje, og så bruker jeg den til å dra ut resten av smøret. Sånn. Og så tar jeg innholdet fra vaniljestangen, så bare plopper jeg den ned i smøret her. Deretter tar jeg 300 gram sukker og heller det oppi sammen med smør og vaniljestangen. Da har jeg satt bollen på mikseren, så skal vi ta og røre det her sammen til en type smørkrem. Igjen så er jo den der bollen min litt dum, så jeg fikk ikke rørt det så veldig som smørkrem. Jeg anbefaler hvis dere har samme Bodum-visper som meg, bruk den her i stedet for selv om K-krokka egner seg for. Egner seg best for smørkrem, men det er fordi vispen føler jeg liksom tar bedre tak i smør og sukker og sånt da. Men samme det. Vi tilsetter ett og ett egg, hvor vi skal ha fire egg oppi her. Så tilsetter vi ett først. Tilsetter så et nytt egg. Egg nummer tre, og så egg nummer fire da. Så tar vi 5 dl hvetemel og 3 teskjeer bakepulver. Så sper vi røra med 3 dl kremfløte, altså slikfløte. Sånn, deigen til muffinsen er ferdig, nydelig. Vi tar så et brett som er beregnet til muffins, så hvis du ikke har muffinsbrett, så kan du bruke doble muffinsformer da, for å få det mer stabilt. Fyller vi bare da fatet med muffinsformer. Og i hver muffinsform så skal vi legge en hel Oreo. Hvis du ikke vil ha Oreo-kjeks oppi, så trenger du ikke bruke Oreo-kjeks heller. Da vi rører over kjeksen. Så jeg legger de bare på si. Sånn. Det er faktisk første gang jeg har lagd en røre som på en måte har holdt til akkurat antall. Vi mangler altså 1. Vi har klart 19, ikke 20. Og det er det nærmeste jeg noen gang kom i. Men uansett, vi skal hive de her inn i ovnen på 180 grader i 15-20 minutter. Mens vi venter på muffinsen, så starter vi på kremen. Tar vi ut en vaniljestang. Deler den på to. Jeg synes den var litt tørr, den vaniljestangen der. Den vaniljestangen her var skikkelig tørr, sånn ekstremt tørr. Det er første gang jeg er borte i en vaniljestang som er så tørr som den her, altså. Vi har sånn halvveis fått alt vaniljen ut her. Jeg skal bare gjøre sånn for å se hva som er pinner og hva jeg kan bruke. Jeg velger faktisk å tilsette litt vaniljepaste oppi her, fordi jeg fikk ikke så mye ut av den vaniljestangen. Den var vanskelig å håndtere, den knakk og brakk og var dårlig. Så vi tar bittelitt av den oppi her, sånn cirka. Tipper jeg at vi har nok vanilje oppi her nå til at det skal bli bra. Tilsetter 140 gram mascarponeost. Det er nesten hele det. Tipper sånn her. Det er sikkert mindre enn 10 gram som er igjen nå, men... Shit out. 5 dl kremfløte. Deretter 125 gram melis. Vi setter det på piskeren vår. Denne gangen så kommer jeg til å bruke den piskeren her. Og så skal vi piske alt sammen. Kjøre lav hastighet i cirka 1 minutt. Øker
øker så hastigheten til middels hastighet. Og sånn skal den stå 3-4 minutter cirka. Sånn. Der ute, der har vi den. Ja da. Og så har vi en pakke til med Oreo, som vi nå skal knuse. Heller vi Oreo ned her, så tar vi denne. Og bare knuser det på den måten her. Her kan du gjerne spare på litt Oreo opp og la det drøsse over som pynt. Hvis du ønsker. Og det tenker jeg at vi skal gjøre, så vi tar ikke alt, men vi tar en del oppi her. Sånn, så kan vi spare på resten, tenker jeg. Så vender vi det inn. Det var kanskje litt skjærbiter, så kunne vi sikkert knuse litt mer. Ja da, dette blir bra. Det viktigste er å kjøle ned muffinsene helt. Der har vi kremen. Sånn, da er muffins eller cupcakesene ferdig. Du ser hvem som har stått i form og de som har stått for seg selv. Nå skal jeg få la den kjøle seg ned helt. Og så lurer jeg på om jeg skal putte denne kremen inn i kjøleskapet mens vi venter. Jeg gjør det. Jeg putter den inn i kjøleskapet. Og så venter vi på de her. Så det vi gjør da er at jeg tar en kopp, og så tar jeg den her. Legger den bare sånn over. Fyller vi den så godt det lar seg gjøre. Sånn. Lag sånn hvite hull. Mye muligens jeg burde lage litt større. Oi. Hva skjedde? Jeg må klippe det hullet litt større. Det ble jo helt kaos. Den ble ikke så pene, for å være helt ærlig. Så vi bare skriver den på sy. Sånn. Den her var litt penere. Kremen var litt løs. Den burde ikke vært så løs, men det ser jo bra ut for så vidt. Ganske mye krem igjen. Så tar jeg den posen her, og så bare klipper jeg den opp. Så strøer jeg litt Oreo-biter utover. Nå skal vi åpne den og se hvordan den ser ut innvendig, med tanke på at det er Oreo under også. Sjekk, så fin. Jeg synes den ble ordentlig fin, ja. Dette er sikkert dritig med melk ved siden. Jeg synes det smakte litt lite av kremen som var på toppen. Men ellers var den veldig god. Absolutt noe jeg burde prøve ut hvis jeg liker Oreo, altså. Passer perfekt til bursdag eller lignende. Men da vil jeg bare si tusen takk for at dere valgte å se på denne videoen her. Og så snakkes vi snart i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt, folkens.